en... Er det en tunnel? Dykk, Thomas! Det var i trangeste laget. Harvick, her kommer de! Håper det går bra med dem. De burde vært tilbake med pakningen nå. Se! Der kommer de! Ja! Diesel, brems! Ja! Og fjellstø landing. Nå får vi fart på Sandy, så hun kan få fart på oss. Thomas, mente du virkelig det du sa i stad? Selvfølgelig. Vi kunne ikke gjort det vi gjør uten deg, Carly. Og jeg vet vi sier det for sjeldent, men tusen takk. Fikset! Og et nytt hjul skal bli! Takk, Sandy! Et nytt innsugingsfilter. Takk! Og en ny bremsevei! Kult, takk! Ok, nå er alle helt tipptopp! Men hvorfor henger dere her? Vi må jo få de siste leveransene til Bulls Road! Strålende arbeid! Takket være innsatsen deres er oppdragene fullført. Jeg var aldri i tvil. Den største takken går til Carly og Sandy. Vi hadde aldri klart det uten dere. Tusen takk! Bare hyggelig! Ja, det var vel ikke så vanskelig, var det? Kom igjen, nå drar vi hjem, så vi kan feire innendørs! Vi danser! Åh, åh!